Da skal vi ønske velkommen til Lucia-feiring her på sykehjemmet. Det vi skal begynne med først er å vise og fortelle historier om Lucia. Og kanskje har jeg en veldig blodig historie å fortelle, for det var jo veldig blodig før i gamle dager da. Og så har vi kanskje teknisk å vise Lucia-episoden av Jul i Svingen, før de som bor på huset skal opp og spise middag. Og så skal jo alle barna får lov å gå i Lucia-tog rundt på huset da, under middagen. Svart sengen opp en seg, i tål og skruet. Solen har gått sin vei, tryggende. Svart sengen opp en seg, i tål og skruet. Solen sin vei, skyggende due, inn i vårt mørke hus, sitter med kjente lys, Santa Lucia.